Vi prøver da å kartlegge hele økosystemet, hvilke arter som vi har her. Og gjerne med en fokus på reke, siden det er jo da den bestanden som de ønsker å begynne å høste på. Og hvordan disse her ulike arterne påvirker hverandre. Og så trekker vi da tilfeldige trålstasjoner og fiskestasjoner i hvert av disse områdene. Og der tråler vi da i 15 minutter og spredt utover hele fjordsystemet. Da skal vi jo prøve å mengdemåle alle disse artene, for det er jo selvsagt viktig. Hvor mye torsk har vi, hvor mye hyse, hvor mye reke vi har. Og så skal vi se litt på bifangsten. Og så tar vi mageprøver for å se hvor den ene arten er avhengig av andre arter, altså hvem som spiser hvem, kan du si.